Hei, velkommen til Biogasslaboratoriet her på Vollebekk. Biogasslaben er en samarbeid mellom NMBU, to institutter der, og NIBIO. Mitt navn er Roald Aasen, jeg er laboratorieleder, og jeg er forsker på mikrobiologi og avfallsbehandling. Her på Biogasslaben så jobber vi med avfall, og vi jobber med å få ut biogass fra avfallet. Og biogass er en blanding av metan og CO2, hvor metan kan vi nyttiggjøre i forbrenning, motorer, til å lage damp og varme. Så det er nyttig energibærer. Ja, her har vi en biogassreaktor med noe brunt guffe. Det er da kugylle som vi får fra fjøset. Inni kubæsjen, der er det ikke så mye energi, for det har gått gjennom kumagen. Men det er mange gode bakterier som kan omsette uten oksygen, altså anaerob prosess. Hvis vi da kan tilsette nye substrater som masse energi, så er det veldig bra. For eksempel, vi kan bruke fiskeensilasje, vi kan bruke matavfall, vi kan bruke slakteriavfall. Hvis du tilsetter det opp i en sånn kubblanding, kubæsjblanding, så øker du eller tripler du produksjonen. Ja, nå står vi inne i 37 graders rom. Det er like varmt som det er i kumagen. Og grunnen for det er at alle kjemiske og biologiske prosesser, de går fortere jo varmere det er. Vi jobber også på 55 grader, 40 grader og 62 grader. Her står vi med en flaske som har avfall og blanding inni og lager biogass. Og som dere ser her så har vi mange forskjellige flasker, så vi prøver å screene hvilken prosess som går best. Når vi kjører i biogass så tar det lang tid. Hvis vi kjører i flasker her, så kan vi raskt finne ut hvilken blanding som er best til å gå videre med. Ja, når vi tilsetter nye substrater til biogassprosessen, så er utfordringen hvor mye kan vi tilsette før det stopper opp. Blir det for mye syrer, så stopper prosessen opp. Og da har du et problem hvis du har 10.000 kubikkmeter med biogass substrat som du må tømme i do. Det går ikke bra.